Ja, det har vært veldig fint. For det første så fikk jeg for første gang besøke Politiets Fellesforbund her dere bor. Og så er vi midt oppe i en koronakrise. Vi har satt i gang tiltak som aldri har vært gjort siden 2. verdenskrig, og politiet jobber i fremste rekke og har gjort det hele denne situasjonen. Så det var en god anledning til å skryte av jobben politiet har gjort, og diskutere litt utfordringene fremover. Politiets Fellesforbund har noen veldig klare oppfatninger av justispolitikken, selvsagt, og jeg jobber med politimelding. Så vi har diskutert litt uformelt, og det er veldig viktig å ha den relasjonen og få den gode dialogen. Bolstad benyttet også anledningen til å gi skryt for den gode samhandlingen som har vært med bl.a. Justisdepartementet så langt i koronakrisen. Vi i Politiets Fellesforbund vi er fornøyd med den jobben som er gjort så langt i politisk ledelse. Vi ga også en positiv tilbakemelding her i dette møtet, direkte til justis- og beredskapsminister Monica Mæland for den jobben som er gjort. Vi benytter også anledningen til å gi ros til politidirektoratet og politidirektøren for den samhandlingen som har vært. Den synes vi har vært god. Vi føler oss ivaretatt. Partssamarbeidet har vært godt, og møtene har vært hyppige. Så samlet sett, både positiv tilbakemelding til politisk ledelse og justis- og beredskapsministeren, og også til politidirektoratet, med politidirektøren på topp. For Politiets Fellesforbund var det også viktig å bruke møte med statsråden til å se fremover. Blant annet håper fagforeningen nå på en fortgang når det kommer til yrkesskadesaken. Tidligere justisminister lovte jo at skulle skje noe på i lovendring rundt yrkesskade nå i våres. Hvordan ligger dere an med det arbeidet? Ja, den meldingen har jeg også fått veldig tydelig, og jeg har sagt at vi ligger jo nå etter med en del saker. Vi har vært lederdepartement i denne situasjonen og har stort sett bare jobbet med korona døgnet rundt i alle avdelinger, men vi har lovet at saken skal komme så fort vi kan, og aller helst før ferien. Også behovet for mer ressurser og viktigheten av å omgjøre de 400 midlertidige stillingene som har blitt opprettet som følge av koronakrisen til faste stillinger, var tema på møtet. Lokallagslederne har vært veldig tydelige sist på møtet vi hadde med alle lokallagslederne i dag. Så vi var tydelige på at det er meget stramme budsjett der ute, og at den situasjonen vi er i nå i forhold til koronaen, ikke må ytterligere skaffe enda mer stramme budsjett. Så det hadde vi en god diskusjon på, og synes statsråden var god i sine svar, knyttet til forståelse for den situasjonen som er. Det kom ikke noen lovnader over bordet, det kom ikke noen millioner over bordet, men det var mer positivt enn vi faktisk hadde trodd at det skulle være på forhånd. Og så har jeg sagt at jeg skal selvfølgelig kjempe for mest mulig til politi- og justisfeltet, men i utgangspunktet så var det aller viktigste å få på plass de midlertidige stillingene i den vanskelige situasjonen vi var, og så må vi komme tilbake til hva som skal skje videre, men jeg har fått tydelige tilbakemeldinger.